er vi på Ås videregående og skal rigge oss til for å kjøre roadshow I morgen. Her har vi holdt på med markedsføring, dette liker vi. Elevene får lov å sette seg opp I lastebilen og fire nok. Da snakker vi rekruttering. Skoleelever. Masse småtasser som flyr rundt og får prøve seg på diverse utstyr. Det poleres og det skrus hjulskiftkonkurranse til den store gullmedaljen. I dag det et litt amputert roadshow, fordi at vi litt påvirket av streken. Men det blinker og lyser hvert og tuter allikevel. Sullene her, med kul Toyota-bil. Andresen her, med masse kule konkurranser. Og motoren her selvfølgelig. Og så nå så har vi smygstartet litt med en elektroklasse. Det kult, for de hørte motoren. Roadshow på Glemmen videregående I gang. Vi har Hydrolift som har rocket opp med ganske fete greier I dag. Går han, smiler deg fornøyd. Vi har damer her med en e-tron. Teamverster her. Eker har med vannskuter. Her crewet vårt I gang og lærer opp på elektrokortingsmodulen. Her skal det lyse og tute til det hvis de får til det de skal gjøre. Koblingstavla blir brukt. Dekkteamet med oss.
Vi snakker om variasjonen i juleutrustningsfaget, og så har vi juleskiftkonkurranse.